Bra, Madis. Nei, klarer du, Madis? Ja da, bra. Bra. Kom igjen, Madis, der går. Bra, inn på siden, inn på siden. Bra, Madis. Pass på nå. Pass på nå. Ikke la han komme på ryggen din. Gå opp, Madis, gå opp. Gå opp, Madis. Pass på. Gå opp, Madis. Bare gå. Bra. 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 Pass på nå. Pass her med det. Strekk opp da nå. Pass på. Pass på hodet ditt. Få ut hodet, Madis. Pass på hodet ditt. Ut med hodet, ut med hodet. Opp med hodet, Madis. Kom deg vekk nå. Der ja, kom igjen. Ta løs huet, Madis. Gå ut på siden, gå ut på siden. Der, sånn ja, nå! Der er bra. Nei. Har du poeng, Madis? Bra, Madis! Pass på! Pass på nå, pass armen! Pass på armen din! Pass på armen din! Bra armen vekk! Bra, pass armen! Bare legg tyngden på deg! Pass armen nå! Pass, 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 pass. Kom du opp derfra, Madis. Legg deg på. Legg deg på. Kan han ikke gå mot høyre for han? Og så ta ut... Eller nei. Det går ikke. Pass på. Dra. Bra, bra. Få en takedown da. Kom ut på siden, Madis. Bra, der ja. Lengre fram, lengre fram. Legg deg ned, legg deg ned. Hold, hold, hold. Hold. Der ja, inn med hugsa nå. Inn med beina. Inn med beina på siden. Ja, kom igjen! Der ja, så kjør du chok der. Kom igjen. Et minutt igjen, Madis. Et minutt. Kom igjen. Bra. Flott. Kjempefint. Bra jobba, Madis. Har du neste dag da? Neste dag.
Hey!